Hei, Karl. Du var jo ganske bestemt på at det var Chris. For å si snill, så 100% tror jeg det var ordet. 100%. Kan ikke være mer sikker enn det. Nei, hvem andre tror du det er? Og hvor mange? Nei, jeg tror det fire, så, men jeg sa jo Kim og Sandra også, tror jeg. Ja, nå skal du få svaret. Kjenner dere en hånd på skulderen, så har du rollen som forelder. Det er dem, nei. Armat, ja. Nei, ikke han. Jævlig. Foreldre, dere kan åpne øynene. Fy faen. Var det tre stykk? Tre stykker. Å, hva driver du? Det er det sykeste. Du så ikke den komme? Nei, nå er jeg sjokkert. Ikke kryss, altså. Nei, men faen, det er jo han med dum. Å, herregud! Nei, jeg skjønte det, at det var jo egentlig det dummeste det kunne være, var jo vel, men... Måtte bare stå for magen. Må jo liksom, når du får en feeling da, så må du bare prøve å fronte den. Men Katrine, hun var eneste jeg var helt sikker på. Ja. Hun var 100%. Hun kunne hoppet på et stup, fordi hun ikke var forelder. Ja. Fy faen! Ah, fy faen, nå liker jeg hun mindre. Jeg må bare ære inn i det, men... Nei, der hun kom inn på gråten hver morgen. Det er mulig. Nå kan du endelig sove om natta. Ja, nå kan jeg sove om natta. Men må si melding til Chris, kanskje, og bare... Eller, sorry. Ja. Men ja, det var jo flere som bommet, så det var jo litt det.